Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things a week. Til dag så er jeg tilbake med en ny video, fordi jeg føler at det er veldig lenge siden sist jeg laget en ny video. And that's not very good, Lena. Så i dag tenkte jeg skulle gjøre the YouTube tag. Som dere sikkert vet, så er jeg en YouTuber og en blogger og... alt sånn deg. Tenk bare jeg skulle gjøre det YouTube-tag, fordi jeg liksom hadde ikke noen annen videolag. I tillegg så har jeg veldig lenge hatt lyst til å lage videoen her. Så da kan vi egentlig bare starte med videoen. Spørsmålet nummer 1, det er når begynte du med YouTube? Og jeg begynte med YouTube for kanskje 2 år siden snart. I don't know, let's check it out. I have my MacBook up here. Så jeg startet med YouTube 14. juni 2012. Eller det var liksom da jeg begynte å legge videoer og sånn. Jeg har veldig lenge sett på videoer fra andre YouTuberer for å få litt sånn inspirasjon på det. Så ja, cirka 2 år siden, I guess. Spørsmål 2. Hva din første video er? Og min første video, det var en smoothie-video. Jeg husker jeg var veldig flau over å vise om stemmen min. Og jeg ville ikke vise frem ansiktet mitt, for det var skummelt, synes jeg. Men nå i ettertid da, så har jeg jo lukket ut sånn 69 videoer av this face, så den frykten har da glidt bort med årene. Så morsom du er, Lena. Nei. Jeg hadde egentlig bare kopiert Aurora Moon sin oppskrift, så hadde jeg lagt en video, men... ja, så her ser dere et lite klipp fra den. Spørsmål 3. Hvordan YouTuber inspirerer deg mest, og... den YouTuberen som kanskje inspirerer meg mest, det er nok MacBarbie07, altså Bethany Mota. Hun synes jeg er så utrolig inspirerende. Hun lager helt utrolig fine videoer, og hun er bare veldig flink på sånne do-it-yourself-greier. Og så synes jeg hun er veldig sånn kreativ i introen og sånn. Jeg synes at hun er veldig kreativ, og hun hjelper meg liksom. Må finne sånn video-inspirasjon og ideer. And stuff like that. Så spørsmålet nummer 4 var det. Hvilke videoer lager du? Og det var et veldig rart spørsmål, for det vet jo egentlig dere. Men jeg lager jo sånne tags og sminkevideoer og skjønnhetsrelaterte videoer og fashionvideoer en gang iblant. Ja, sånne jenteting tror jeg. Spørsmål nummer 5. Har du noen YouTube-venner, og i så fall hvem? Og ja, jeg har veldig mange YouTube-venner. Vi har til og med en chat på YouTube der vi snakker liksom all the time, og det blir litt sånn... det er veldig vanskelig å følge med i den samtalen, føler jeg, siden at de snakker hele tiden. Jeg har jo Kristine Bremnes og Amanda Beyen som jeg har møtt da. Men ja, jeg føler at jeg kjenner liksom alle de andre også, siden vi snakker så mye på Facebook og sånn da. Men ja, så jeg har en del. Jeg føler liksom at det er YouTube-community. Hva er det på norsk? Det norske YouTube-stedet har vokst utrolig masse i det siste, og jeg synes det er veldig morsomt å være en YouTuber da, som jeg liksom får mulighet til å bli kjent med nye folk. And that's quite fun. Nummer 6. Har du noen gang deltatt på et YouTube-arrangement? Hvis da jeg møtt Amanda og Kristine telles som et YouTube-arrangement, så ja, men jeg har ikke vært med til Bergen og Haugesund og der de var, men jeg har veldig lyst til det i fremtiden. Og siste spørsmål, som er spørsmål nummer 7. Nei. Hvor lenge har du tenkt å holde på YouTube? That's a quite hard spørsmål. Nei. Jeg trives veldig med å lage YouTube-videoer nå for tida. Og jeg synes det er superartig. Så jeg kunne ha gått og holdt på liksom til jeg er 50 liksom. Da hadde kanskje ikke vært så morsomt å se meg når jeg er 50 år da. For da hadde liksom vært sånn rynkatt og bare... hen skal jeg vise deg hvordan du lager sminkevideo, følg med. For å si det sånn, så tror jeg ikke jeg stopper med det første. Fordi jeg trives veldig godt med å lage YouTube-videoer. Og jeg har det veldig bra. Føler liksom at jeg får være litt kreativ på YouTube. På sånne måter jeg ikke får vise det i det vanlige hverdagslivet. Nå kommer jeg veldig dypt her. Jeg skal ikke grave lenger ned, for da kommer vi frem til lava. Okay. Som sagt så tror jeg at jeg kjenner det helt på en god stund til. Så det var vel egentlig alle spørsmålene i taggen her. Og jeg vet ikke om jeg skal tagge noe spesielle, siden at det er ikke forberedt. Og så føler jeg egentlig at nesten alle YouTuber har gjort taggen her. Men hvis du ikke har gjort det, så tagger jeg deg og deg. Deg. Og gjerne link videoen din under i kommentarfeltet. Så vil jeg gjerne se på den. Psst! And by the way! Tusen takk for snart 3000
16 freaking subscribers. I dette øyeblikk ser jeg bare 13 subscribers unna 3000, og det er helt sinnssykt. Så jeg bare takk alle sammen, det betyr virkelig så mye for meg. Men jeg håper i hvert fall dere likte videoen her. Gjerne legge en kommentar under. Gi videoen en thumbs up. Og jeg skal love dere at jeg kommer litt sterkere tilbake nå, siden at jeg har vært litt dårlig med videoen det siste. Så vi talks later, alligator! Guys, so today I decided to make a video on English. No, I didn't, because I suck in English, so bye! Ja, klart å lage video.